Swindon Towns Jan Åge Fjørtoft har endelig funnet seg til rette i klubben. Plutselig skårer han igjen og igjen, og Swindon nærmer seg de andre lagene i Premier League. Lørdag hadde Swindon besøk av forrige sesongs tabelltreer Norwich, som ikke har vært like bra så langt denne sesongen, men som holder seg på øvre halvdel av tabellen. Og Blackburn Rovers vinner og vinner. Nå nærmer laget seg suverene Manchester United.